dere klar til å finne dagens hint? Hei, unnskyld, kan du bare være så snill og... Gi meg et hint! Dagens hint! Så kjekt, Linda, at du vil hjelpe meg å finne deg. Er du klar? Jeg er klar. Maska på! Okay. Du må ikke se. Skal jeg ta hendene oppi der uten å se? Ja. Og det er litt langt ned, så du må sikte. Ok, vi er på boks 1. Kan det være her? Ekkelt! Nei. Det må jo være en tomat eller appelsin. Ja, sånn der om. Sånn cirka. Pass nå, forsiktig. Nedi. Kom igjen. Hei! Egg? Nei, ikke egg. Det var for lett. Ja. Det er noe ballgreier. Ok. Ja, er du klar her? Da er det å bare... Nei, jeg tror ikke det er noe oppi her. Det var så langt ned. Hva er kult? Det er en sånn der slangeleke eller noe annet. Ja, det kan stemme. Så er vi her på boksen nummer 4. Nei. Okay, hva er det? Det heter du pepling på. Nei, det er nok et sånn rasleleke eller... Nei, det vet jeg ikke. Ja, kanskje babyleke? Kanskje. Ok. Ja. Er du klar? Ja. Det må være slim, det gjør jeg. Det var det. Klarer du å se hva som var dagens hint? Gi meg et hint! Dagens hint! Lignelsen om såmannen, Markus 4, 1-20. Jesus snakket ofte med disiplene gjennom noe som heter lignelser. En lignelse er en historie som forklarer et poeng Jesus vil ha frem. Lignelsen skal hjelpe oss til å forstå bedre det Jesus ville si til disiplene og til oss. Her er en av mange lignelser Jesus fortalte i Bibelen. En dag gikk Jesus ut av huset sitt og satte seg nede ved sjøen. Når menneskene oppdaget Jesus, ville de så gjerne snakke med han og høre hva han hadde å fortelle. Det samlet seg så mange mennesker rundt Jesus at han måtte gå ut i en båt og sitte i den, mens folkemengden sto inne på stranden. Så fortalte Jesus. En såmann gikk ut for å så korn på markene sine. Kornet som såmannen sådde landet på forskjellige steder. Noe av kornet landet ved veien, og etter en liten stund kom fuglene og tok det. Noe av kornet falt på steingrunn, der det var lite jord. Det vokste seg fort høyt i været, fordi jordlaget var tynt. Men da solen kom frem, ble det svidd og visnet fordi det ikke hadde fått slå skikkelig rot. Men noe av kornet falt blant tornebusker. Tornebuskene vokste seg større enn kornet og kvalte det. Men noe av kornet falt i god jord og vokste opp og bar frukt. 30, 60 og 100 ganger det som ble sådd. De som hørte på syntes det var en litt rar historie og lurte på hvorfor Jesus hadde fortalt den. Disiplene spurte om Jesus kunne forklare litt nærmere hva dette egentlig handlet om. Såkornene er Guds ord, og det er mange forskjellige måter å ta imot det han vil si oss. Hver gang noen hører ordet, men ikke forstår det, kommer den onde og stjeler det som er sådd i hjertet, så de som har hørt det vil glemme det eller miste det. Dette er kornet som landet ved veien, og fuglene tok. Det som ble sådd på steingrunn, det er de som straks tar imot ordet med glede når de hører det. Men når ting blir vanskelig og man møter motgang i livet, eller noe vondt, glemmer de det Gud har gitt dem. Det som blir sådd blant tornebusker, det er de som hører ordet. Men alt det som vi er opptatt av i livet, bekymringer, penger og rikdom, tar oss vekk fra det vi har lært, slik at vi ikke prioriterer Gud, og heller synes andre ting er viktigere. Men det som blir sådd i den gode jorden, det er den som hører ordet og forstår det. Den personen bærer frykt. 30, 60 og 100 ganger det som ble sådd. Vi kan være med og så ut Guds ord til mennesker, slik at de kan bli kjent med Jesus. Jesus lærer oss at det er veldig viktig å forstå ordet, at Jesus elsker oss og døde på korset for våre synder. Gud sår det gode i oss, og når det gode i oss vokser,
så kan vi så gode ord, godhet, vennlighet, tålmodighet, glede, ja, alle åndens frukter inn i andre. Vær så god, kjør familiegruppen!